I dag så jeg kanskje verdens mest kjente vindistrikt, hvor de fleste lager slike flasker, mens jeg fortsatt tatt med det som jeg liker best, proteinshake. Velkommen til Bordeaux. Så det var null gym å finne I Bordeaux, så da tar jeg turen videre til Rivieraen. Velkommen til Middelhavet og Nice. Jeg på Promenade des Anglais. Parkert bilen og på vei nå til å forhåpentligvis finne et gym. I dag så befinner jeg meg på et typisk hotellgym, og som dere ser rundt meg så det ikke all verden av utstyr her sånn. Vi har faktisk noen frivekter, og så har vi et multiapparat der borte, og selvfølgelig da swissballen som jeg liker. Og da da spørsmålet, hva kan du gjøre med såpass lite utstyr? Vel, jeg skal nå vise et program som du kan kjøre. Vi starter med for eksempel skulderpress. Her kjører vi stående. Du kjører den her sånn for å få litt pump I skulder og overkropp. Start med den. Nå kan du kjøre så mange repetisjoner du klarer på den. Lettere vekter. Det går for noen 8 kilos manualer. Kjører vi sidehev. En arm om gangen. Du kjører for eksempel 8-10 repetisjoner på hver side. Akkurat nå så jukser jeg litt for dere. Kjører den. Så kan vi gå over til min favoritt. Cornelis planke pushups på swissball. Som du har sett meg utføre mange ganger tidligere. Legg deg på ballen. Plankeposisjonen. Holde så lenge du klarer, ned til push-ups, så mange du klarer der altså. Så går du fra det, rett over på stående roing. Pass på at ryggen holdes rett under hele bevegelsen. Dra opp til mageregionen. Her kan du også kjøre så mange repetisjoner du klarer. Så går du fra den her sånn. Rett til knebøy. Slik. Det viktig at du jobber virkelig nede I bålet. Du kan også holde den posisjonen så lenge du klarer. Få litt statisk bevegelse. Alle de bevegelsene, så mange repetisjoner du klarer, ja, så har du et ferdig sommerprogram. Hey, remember, are you going?